Dunning-Kruger-effektene, Henrik, det en som jeg har bet meg merke i. Dette her med the double curse. Ikke bare det at studenten ikke kan, den skjønner heller ikke at den ikke kan, at den ikke har mulighet til å finne ut det før på en måte tiden ute og du kommer til eksamen. Hva tenker du tester kan bidra til i den prosessen? Det kan bidra med å gi en wake-up call, rett og slett. Altså, det kan rett og slett vekke deg litt ved å gi deg et mer korrekt bilde av hva du kan og ikke kan. Dunning-Kruger-effekten er veldig interessant. Sånn som jeg som er psykolog, jeg blir ofte møtt med folk som sier «Jeg er sånn menneskekjenner. Jeg kjenner mennesker. Jeg er god sosialt». Og om jeg ikke husker feil, så var det en nyere studie som viste at de som sier det, de er kanskje dårligere sosialt enn de som føler seg dårlig sosialt. De jeg studerte med på psykologistudiet, vi følte oss ikke som noen menneskekjennere. Vi var litt mer skeptiske, og det oppsummerer jo at hvis man er litt mer skeptisk til egen kunnskap, så er det kanskje et godt tegn. Tester kan gi deg en wake-up call ved at du får testet hva du faktisk kan, ikke hva du tror du kan. Så dette her med at du hele tiden får checkpoints i læringslinja di, blir jo da viktig. Ja. Og tester kan være med å hjelpe oss med det. Absolutt. Og dette begrenser seg jo ikke bare til studier, dette går jo igjen i andre faser av livet. Idrett, for å ta et eksempel, det er jo mange som oppnår gode resultater i en tidlig alder, junioralder, og som kanskje blir litt cocky. Trenere har spurt meg, hva kan vi gjøre for å få de ned på jorda igjen? Jeg sier som regel, få de ut til å møte gode spillere, send de ut i tøffe kamper. Med andre ord, gi de en test, så finner de fort ut hvor de ligger. Så det blir snakk om å stikke fingeren i jorda, og ikke som strutsen å stikke huet i jorda og tro det er verdensmester. Godt oppsummert, godt oppsummert. Mm.